Tromsdalen ble sent hjemme som slakt, som seg hører og bør i Hamkam-historie. Vegard Skogheim, oppsummering 7-2. Ja, en strålende første omgang, hvor vi rundspiller Tromsdalen og får da selvfølgelig uttelling på mange av sjansene. Og da blir det 6. Jeg litt irritert på at vi lager mål til dem i det ene de får, for det jo vi som lager det, med en feilpassning og en overgang. Andre gang så synes jeg også vi er bra. Vi spiller en bra fotball. Vi får ikke så mye uttelling selvfølgelig. Vi skårer et mål på slutten, og så får vi et mål imot igjen. Jeg litt irritert på at vi ikke vinner andre gang 1-0, men som jeg har sagt før, pauser er til det laget som ligger under, og kan gjøre noe med det, liksom, mens det laget som leder dem. Ja, det å toppe den første omgangen i dag, den tror jeg hadde vært vanskelig uansett. Mm. Men jeg veldig fornøyd med hele gjennomføringen. Vi spiller en fantastisk fotball, kortpassninger, langpassninger. Ja, vi varierer i spillet vårt med kort, langt, gjennombrudd, innlegg, mål. Fantastisk, det jeg kan ikke si noe annet. Og så var det vel enda tidligere scoring i første omgangen mot Alta, og da var det etter 2,5 eller noe sånt. Så. Ja, nå kom det etter et minutt, eller noe sånt. Det er klart, når du får en sånn start med en match, så er det gjør ingenting. At vi leder 1-0 etter håper sånn når kampen starter. Så det er fornøyd med, og så fortsetter vi. Og jeg ser igjen det vi driver å trene på, det vi får fokus på treninger, med aggressivitet, høyt press, gjenvinninger, og at ballen skal gå hurtig. Og det ser vi i dag. Og da får de skjørt litt, og så sprudder de. Og da blir det enda vanskeligere å ta oss. 6-1 etter første omgang, og det var ikke fordi Tromsdalen var dårlig. Nei, ikke for at de ble jo dårlig. Altså, vi gjorde dem jo dårlig. Men det er jo ikke sånn at de kommer hit og så lar oss spille. De er ikke kjeiligere heller. Så vi gjorde det nok vanskelig for dem i den kampen her. De har tross alt spilt 0-0 mot Sarpsborg. De hjemme sist, og de vant 2-1 borte mot Sandefjord for to uker siden. Og at vi knuser dem i dag, det vitner om at vi er ganske sterke for tiden. To mann som gikk ut med skade. Skade. Ørjan kjente noen krampetendenser bak i låret, og da ledet vi vel 5-0 eller sånt, og så tenkte jeg, eller ja, et eller annet sånt, 5-1. Så tenkte jeg at det er ikke noe vits at den skal fly rundt og få strekken. Og Bjerke tog av på grunn av at han har en kropp som er gammel og slitt, og det var ikke noe skade eller sånt, men det var kampen på onsdag, så jeg tenkte at det er greit å la de som på en måte er litt eldre og kjenner noen skavanker, kan få hvile da vi leder såpass klart. Litt om en av de yngste der ut, dagens man of the match, målskårer Kristoffer Hagen. Jeg sa det 2 minutter før publikum hadde stemt den frem at Kristoffer har gjort en fantastisk fotballkamp. For det første skårer han et mål, men det er ikke det jeg ser på. Jeg ser på rollen hans og den defensive biten. Og han vinner mye baller i dag og spiller enkelt og gjør en fantastisk kamp i dag. Dette tror jeg er den beste kampen han har spilt i Hamkam, tror jeg. Han har lov til å sette en ny standard for feiring av skåringer, og det klarte han vel for så vidt. Jeg tror det skal konsentrere med å få ballen i mål, ja, så får han feire på sin måte uansett etterpå. Noen tanker om Kisa-matchen allerede på onsdag? Det har gått tett nå. Ja, nei, det er vel bare å ta frem de arka vi hadde før. Det er jo alle uke siden. Det er ikke så mye nytt med dem i forhold til hva jeg har sett den første omgangen i dag mot Sandefjord. Så er det det, men vi skal konsentrere oss om selv. Vi skal gjøre det vi er gode på. Vi skal ikke ta sånn sett hensyn til Ullkisa. Vi må være sterke på dødball mot og hele den pakka der. De skårer veldig mye på dødball, og klarer vi å holde den på null, så har vi i hvert fall en større sjanse til å vinne fotballkampen. Til slutt, fra 1 til 10 i dag, hvor god var Hamkam? Det er 10 best, regner jeg med? Ja. Nei, første gang så var det 10. Vi kan ikke forlange noe mer. I andre gang var det 9 da, så det ble 9,5 til slutt. Gratulerer. Takk.